kan også nå, som det har gjort i de tidligere parra som har gått andre etter vanning. Så det ikke noe fordel å gå i dette paret heller. Sirahata ligger stadig ca. 3 sekunder før Nosaki, og han har jo personlig rekord på 14.26, og Sirahata går inn for å sette personlig rekord der, og kanskje bli nummer 2 både på 10.000 og i sammendraget. 6.13.7. Og det var 34.1 over 34 for første gang faktisk, og 3 tiendeler kjører 14.10. Og det betyr at akkurat på dette tidspunktet så det lik rundetid omtrent på løperne. 34.1 Ritma kommet opp i. Shirahata kjører 34.2 etter å ha kjørt på 34.2 og 34.3 omtrent hele veien. Så spørs det hva Shirahata gjør nå, og hvordan disse to kanskje rundetid krysser hverandre på en måte. Ritma 6.48 blank. Ja, 34.3, mens Shirahata hadde 34.1 her, som du antydet, og dermed kneip han 2 timer for første gang. Ja, det en tung fase av løpet dette her. Det passerer 5000 meter, og til rundt dette tidspunktet her, så det veldig tungt, og du møter veggen litt, og da får vi se om Ritma klarer å ta seg sammen igjen og presse rundetida sin ned. Ja, han begynner å jabbe veldig nå. 7.22.3. Rundetida må opp. 34.2 på Ritma, og han tapper altså mot 10-deler til 14.10-skjema som har javne 34-runder helt inn. Det ikke så farlig for Ritma dersom Shirahata bare tar 1-10-del per runde, som han gjorde denne gangen. Men jeg synes Shirahata begynner å få den fine husken. Han virker like mjuk og fin i bevegelsene efter at de har gått over 5000 meter. 7.56.7. 34.4, den dårligste runde så langt på Ritma, mens Shirahata får 34 blank og baserer på 8.01.90 og ligger altså 5,2 sekunder etter Ritma. Ja, han kniper altså litt mer på denne runden da, og det spørs om Shirahata kan nærme seg, men vi husker jo hvordan det var mellom Ritma og Sandstra på 10.000 meter i Herentén i EM. Da hadde også Ritma en klar ledelse, mens Sandstra satt inn et støt, men det oppdaget Ritma, og så bare avfeide han alt som tenkes kunne, og vant sammenløpet helt klart. 8.31.1 på Ritma denne gangen. 34.3, han ligger altså 1,1 sekund etter skjemaet til 14.10, mens Shirahata kneip 3 nye tiendeler. Ja, han tar stadig litt innpå, men det ennå langt fram. Det 50-60 meter. 9.05.3. Og 34.1 klarte Ritma å presse tida ned i, og ligger 1,3 etter skjema. Ja, Shirahata hadde bare 1/10 på den runden. Ja, men det sterkt dette her av Ritma, og presser rundetida sin ned igjen mot 34 blank. Han vet jo nå at han mester, så sånn at han holder seg på beina og holder stø kurs inn mot mål her nå. Og det en veldig tung jobb ut på her, og presser rundetidene sine ned mot og ligger rundt 34 blank her på slutten. Ja, det nok et sterkt løp av nederlenderen. Jep da. 9.39.2. Og 33.9. Mens Shirahata måtte opp i 34.3 og gi fokus på rundetiden for første gang på mange, mange runder. Og Ritma bare 1,2 etter skjema. Ja, det nok kjørt dette når Ritma i stand til å ta seg så skikkelig sammen. Ja, det sterkt dette her å komme tilbake. Han var jo ferdig med å gi litt etter, men så bare svarer han igjen. Han har en egen evne til å presse seg akkurat i det avgjørende øyeblikket av løpet. Ja da, 10.13.2. Og 33.9 holder altså omtrent samme runder som skjema etter 14.10. Ja, det blir en klar seier på 10.000 meter for Rinti Ritma. Hvis han står inn på denne måten, forteller at han verdens beste 10.000 meter løper for øyeblikket. Skulle vært moro å sette Kjell Storli ut på her nå, og se på han hadde å rutte med i forhold til den sterke nederlenderen. Nok en 33.9 runde. Og stadig 1,2 etter skjema til 14.10.
Ja, Shirahata kjører omtrent det samme. Et bra løp også av Shirahata. Ja da, han går bra bak der, Shirahata, og han også i ferd med å gjennomføre et kjempesterkt mesterskap. Det var bare så synd at han fikk trøbbel på 500 meter og hadde det feilskjæret, for der tappte han ganske mye tid, og hadde han fått der 10 ned mot 38 blank der, så skulle ja, men Ritsma fått slite litt. Ja, da hadde det vært en annen situasjon foran denne 10.000 meteren, og Shirahata hadde nok måttet gå ut annerledes enn det han gjorde på distansen denne gangen. Så går Shirahata rundt via ned i 33.8 plutselig, mens Ritsma er på 34.2, men avstanden er jo over 5 sekunder stadig vekk, men Shirahata ligger klart an til å ta en annen plass på 10.000 meter. Det jo de to beste løperne på 5.000 meter i verdenskøppen det. Det Ritsma som leder klart, har vunnet alle 5.000 meterne, mens Shirahata nummer to. 11.55.4. 34 blank, 1,4 etter skjema til 14.10. Ja, Shirahata kjører sterkt på 33.7 og viser vel at han har et meget godt potensiale også for denne tøffe distansen. Og allerede neste år så tror jeg nok at Rinti Ritsma vil få enda hardere konkurranse fra denne gode japaneren. Ja, han må nok passe seg i året fremover, Rinti Ritsma også. Aisan, 12.29.1. Og ny 33.6 og bare 1,1 etter skjema. Men det svarte Shirahata på og hadde også 33.6. Men Ritsma vet altså at Shirahata forsøker seg litt der bak og bare avfeier alle forsøk på å nærme seg. Ja, han helt overlegen for øyeblikket, Rinti Ritsma, og han har vel vinnet alle fem, alle distanser over 3000 meter i år. Ja, han i fraværet av Johan Koss, så han helt suveren. Nå kjører rundetiden ned igjen, 13.02.6. Og det kan bli under 14.10 her, han bare 6 tiendeler etter nå. Og sterkt også av Shirahata igjen, 33.6 på den runden. Og de kjører altså nå den siste 5000 meteren nok så jevnt. Han klarer ikke å vinne særlig mye mer på denne siste delen av løpet enn han hadde Rinti Ritsma. Så Shirahata leverer en sterk avslutning. 13.36.1. Men mot dette så det ingen løpere som kan stå imot. Jeg tror Kjell Storli skulle fått store problemer også mot det Rinti Ritsma gjør på her nå. Ja, det den sterkeste 10.000 meter Rinti Ritsma har levert på lenge. Det en stor prestasjon å gå under 14.10 her. Det en suveren mester i Rinti Ritsma i Baselga di Pinè i 1995. Han vinner 10.000 meter som han vant 1500 meter tidligere i dag. En god søndag har det vært for nederlenderen. Avslutter med 33.7, Shirahata med 32.7. Og dermed så går de inn og vinner 10.000 meter disse to, nummer 1 og 2, på samme måte som de også blir nummer 1 og 2 i sammendraget. Rinti Ritsma tar gullmedaljen, vinner et nytt mesterskap. Han vant også Europamesterskapet i år. Shirahata bekrefter at japanerne i en kolossal framgang og kommer til å gjøre det bra i årene fram mot sitt eget OL i Nagano i 1998. Og Roberto Stigel tilbake på pallen. Han tar bronsemedalje på hjemmebane. Rinti Ritsma avfeide alle forsøk fra Shirahata. Når Shirahata gikk ned rundetidene, så fikk vel Ritsma beskjed, og så smelte han til igjen og svarte på alle angrep som japaneren forsøkte seg på. Ja, helt klart, og det var taktisk meget sterkt løp av Rinti Ritsma, og han viste jo nå styrke som allrounder, som en stor prestasjon, og at han klarer å mobilisere så mye da han lå an til å vinne såpass klart det sterkt. Ja, og da har vi vel lista klar på 10.000 meter, så ble det altså seier og ny banerekord for Rinti Ritsma.
Ja, og dermed så fikk Baselga vist seg fra, som en rask bane I dag, og 14.09.83 vinnertida til Rinche Ritsma. Shirahata nummer 2, 14.14.16. Nosaki nummer 3, 14.21.82. Japanere på pallen på 10 000 meter altså, det aldri skjedd før I et verdensmesterskap. Frank Dietrich nummer 4, 14.24.86. Roberto Siegel nummer 5, 14.25.69. Nummer 6, Tauben Rauch fra Tyskland, 14.31.16. Og nummer 7, Tamburino, USA, 14.35.91. Nummer 8, Eminger, 9, Anne Frenko, 10, Marshall, 11, Noak og 12, Sybenko. Det var altså ingen nordmenn med på 10.000 meter. Det har aldri skjedd tidligere. Vi får komme tilbake til den saken I Sportsrevyen senere I kveld. Og med feirende nederlendere Så natuurlijk de afwezigheid van die andere twee landgenoten, waarvan Zandstra hoogstwaarschijnlijk ook wel op het podium had gestaan. Shirahata, Siegel, Nozaki, Tamburino, goed gedaan, Gerard Kempers ook, Anne Vrienko, Noaken, Marshall, goed gedaan. Ingrid Paul, hele naam kwijt. Taubenrauch, Dietrich, Tsibenko, Emminger. En als we dan gaan kijken, dan tellen wij 3 Japanners bij de eerste 7. En dan nu de huldiging van de wereldkampioen 1995. En dat is... Rintje Ritsma, 2 keer derde, 2 keer Europees kampioen. 24 jaar en nu de beste van de wereld. Medaille omgehangen door Gert Zimmerman uit Insel. ISU-functionaris tegenwoordig, vroeger zelf zeer snel op de schaats. Glimlach op het gezicht van de vriendelijke Kei. Shirahata, een van die ondoorgrondelijke Japanners met wie contact nauwelijks mogelijk is. En zal hij de Gazzetto dello Sport halen? Ja, dan nee. Rintje Ritsma, de 15e Nederlandse wereldkampioen. Na 3 keer Jaap Ede, Koen de Koning, Henk van der Gif, Kees Verkerk, Art Schenk, Piet Kleine, Hilbert van der Duim, Hein Vergeer, Leo Visser en Falco Zandstra krijgt hij de krans. En na de oorlog trekt hij dan de tweestrijd met Noorwegen gelijk. Beiden landen hebben nu 17 Nederlandse wereldkampioenen afgeleverd. Het Wilhelmus. Rintje Ritsma, wereldkampioen. In een sfeervol Baselga di Pine. Waar het ijs, Falco Zandstra en Straathof niet gunstig was gezien.